Tusen takk for introduksjonen. Veldig hyggelig å være i Tromsø og kan ønske velkommen til SINTEF-seminar. SINTEF-seminarene er et uttrykk for at vi i SINTEF er veldig opptatt av at den kunnskapen og den teknologien vi utvikler gjennom forskning blir tatt i bruk. Og vi er også opptatt av å få en dialog med alle mulige aktører innenfor dette feltet som kalles forskning og innovasjon. Det vil si både politikere, næringsaktører og samarbeidspartnere innen akademia. Så hjertelig velkommen til SINTEF-seminar. Gratulerer også med Norges arktiske universitet. Veldig morsomt, veldig viktig. Det inspirerer og forplikter også oss som er her i Nord med et selskap SINTEF Nord. Vi gleder oss til å jobbe sammen med universitetet for å realisere en sånn visjon og en sånn oppgave. Jeg har også fått anledning til å si noen ord om SINTEF helt innledningsvis. Og så har jeg fått kutta ned litt på min taletid, så det er mulig at jeg tar noen slider litt raskere enn opprinnelig planlagt, men jeg i hvert fall begynner med den her. Og da har jeg begynt med et sitat som heter «Luck favors those who are prepared». Og det lykken følger de som er forberedt. Og det er et sitat fra Pasteur. Og det bruker jeg rett og slett som motargument med det utsagnet om at vi er så heldige det her i landet, og derfor har vi blitt så rik. For jeg mener at det at vi har blitt rik, det er riktig. Men det skyldes riktige politiske beslutninger. Det skyldes et offentlig byråkrati som har gjort en veldig bra jobb i å sikre oss rettigheter. Og det skyldes ikke minst næringsaktører og forskere og mange andre som har gjort en utrolig jobb med å bygge det vi nå høster verdiene av. Og så har jeg også tatt med meg sitatet, eller utsagnet «Teknologi skaper muligheter». For det har jeg utrolig stor tro på, og det tror jeg kommer til å gå som en rød tråd gjennom dagens møte, at teknologi skaper muligheter, og det skaper mer muligheter enn noen gang tidligere, fordi vi lever i teknologiens tidsalder, og det skal jeg også si noen få ord om. Og det bildet her er det bildet som vi har brukt som symbol på et sånt SINTEF-prosjekt, en konsernsatsning som handler om smartware, der vi har satt sammen folk innen IKT, innen materialer og innen helse for å lage noe helt nytt, nemlig smarte materialer, klær. Og det satsingen der har blant annet bidratt til at vi har vært med å utvikle den nye overlevingsdrakten til Helly Hansen, der de bruker blant annet smarte materialer som kan gi fra seg og ta opp varme. Jeg skal si noen ord om SINTEF, vår tid, SINTEF og forskning og innovasjon og vår strategi for nordområdene. Og så si at vårt hovedmål det er å være det mest anerkjente oppdragsforskningsinstituttet i Europa. Og så bruker jeg også å si at det er mulig. Vi er blant de fire store oppdragsforskningsinstituttene i Europa. Og så er det et ambisiøst mål, og jeg har hatt veldig tro på å gi seg selv ambisiøse mål, for det skaper kvalitet. Og det er en annen måte å si på det, er å si det at det vi går for, det er å være fremragende, for det er det eneste som er bærekraftig på sikt i dagens verden. Og så er det noen SINTEF-forskere som befinner seg på Svalbard og gjør forsøk som er relevant for Arktis. Når jeg snakker om vår tid, og så skal jeg ikke ta alt det som står her, men så snakker jeg om at det er en verden. Så uansett hvilke arbeidsplasser vi skaper i Norge i dag, så må de være konkurransedyktige i en global verden. Og så er det de store utfordringene som vi alle kjenner. Mat, vann, helse, energi. Men så er det også de store mulighetene. Det er en tid der det går an å virkelig gjøre en forskjell, og det går an å skape det nye. For eksempel en ny teknologi eller en ny batteriteknologi som vil kunne forandre mye. Det er en tid med stor omstilling. Det er et høyt kunnskapsnivå som gjør det mulig å skape endring. Det er også et stort kunnskapsbehov. Det er en industriell revolusjon som er drevet fram av de såkalt muliggjørende teknologiene, blant annet bioteknologi og IKT. Vi vet alle hvordan IKT har på en måte endret vårt samfunn fundamentalt i alle deler av vårt samfunn, også det private, med Facebook blant annet. Men den driveren for den industrielle revolusjonen vi ser, det er de muliggjørende teknologiene. Og så er det helt avgjørende at hvis vi skal forvalte ressursene på en god måte,
så må vi ha en helhetlig tilnærming, og det ligger jo veldig mye til rette for det man ønsker å få til i nord, i at du har en helhetlig forvaltning av Barentshavet. Og det betyr at du må både bruke de grunnleggende vitenskapelige forståelse, teknologisk innsikt og samfunnskunnskap for å gjøre de riktige valgene. Og så tror jeg at det en helt omforent oppfatning av følgende, at i denne verden evne til innovasjon viktigste konkurransefortrinn, og da snakker vi om rask innovasjon. Vi snakker om at det viktig å være tidlig. Og så sa State Secretary Xu at vitenskap og teknologisk forskning hjertet av innovasjon. Og i denne tida, da, som vår tid, så har SINTEF valgt å ha økt oppmerksomhet på regional tilstedeværelse. Og det kan jo være et paradoks når vi samtidig har økt fokus på å være på en global arena og har en ambisjon i forhold til å være ledende på en europeisk arena. Vi tett inngrep med på EUs forskningsarena, både som premissgiver og forskningsaktør. Vi opplever å være en del av de politiske prosessene i EU på det området som vårt ansvar, nemlig forskning. Og hvorfor da også ha et fokus regionalt? Og det knyttet til det forholdet at det økte kunnskapsnivået, den raske teknologiske utviklingen, betyr at den industrien som regional i Norge har behov for internasjonalt ledende kunnskap nær seg. Og vi ser at hvis vi skal kunne levere de gode løsningene til industrien, og den gode kunnskapen, den riktige kunnskapen ikke minst, så må vi være nær kundene for å forstå deres behov. Og det bakgrunnen for at vi blant annet etablerte oss i Ålesund og etablert avtaler med høyskolemiljøet i Ålesund i forhold til samarbeid både på utdanning, NTNU-sida og SINTEF. Og det også bakgrunnen for at vi svært interessert i å få til et veldig godt samarbeid med Universitetet i Tromsø, at vi i dag har et møte som vi opplever som veldig positivt, i å gå et trinn videre i forhold til å styrke samarbeidet med universitetet her. Og så vår ambisjon å være med og bidra til utviklingen av det gode samfunnet, både industrielt og når det gjelder samfunnet som helhet. Skape fremtidens arbeidsplasser. Dette SINTEF. Vi den andre største FoU-aktøren i Norge. Og hvis vi ser på hvor vi posisjonert i EU, så det jo ulike bilder av det. Men vi har i hvert fall sett et bilde der vi var blant de 20 største aktørene i EU. Så vi en stor aktør i EU, og vi en stor aktør i Norge. Det her veldig kort noen fakta om SINTEF. At vi ble etablert i 1950. Aldri vedtatt etablert, fordi at vi var et resultat av et professoropprør som ønsket å ha et teknisk industrielt institutt i Trondheim. Og vi har utviklet oss til et av Europas største oppdragsforskningsselskap. Og det harde tallene her, det at vi har en omsetning på 3 milliarder kroner, og at vi har kunder i 60 land, og det ofte store og sterke kunder, men vi fortjener også en god del små kunder. Vi har internasjonalt ledende kompetanse innen naturvitenskap, teknologi, helse og samfunnsvitenskap, og jeg tror at den bredden en styrke, fordi vi trenger å levere helhetlige løsninger. Men vår tyngdepunkt innenfor naturvitenskap og teknologi. Vi har ca. 2000 ansatte, 70 ulike nasjonaliteter, 51% av våre forskere har doktorgrad. Det betyr at vi har en veldig tung kompetanse, også som forskningsinstitutt, når vi har 51% med doktorgrad. Og så har vi et stort mangfold gjennom 70 nasjonaliteter, der de største gruppene fra Frankrike, Tyskland, Nederland, Kina. Men de jo fra hele verden, og de gir et stort mangfold, og representerer stor mulighet. Så det også slik at vi får 7% av våre midler gjennom en basisbevilgning, og de øvrige henter vi på et åpent konkurransemarked. Og hvis vi ser på tallene fra 2012, så hadde vi 44% av våre inntekter kom fra norsk industri, 17% fra internasjonale oppdrag, som betyr ca. 60%, og så har vi for øvrig rettet mot offentlig virksomhet. Den type forskning vi driver i SINTEF, den anvendt forskning. Det vil si at vi jobber med
problemer definert i en sammenheng med henblikk på en anvendelse. Men det kan også være grunnforskning. Den grunnforskningen som ligger i det området der vi snakker om å både gå for forståelse og gå for nytte, som også er pastørs kvadrant, faktisk. Det ingen motsetning mellom å adressere nytte og forståelse. Og der vi, og det betyr også at vi trener våre forskere i det å ta kunnskap over mot bruk og jobbe tett mot industrielle aktører. Og Sintef har sin egen Sintef-skole, der vi tilbyr kurs, blant annet i prosjektledelse. Og så et av de nye motorene i dag jo det med ikke-linjær innovasjon. Og da sier jeg at Norge hadde en ikke-linjær innovasjonsmodell fra det øyeblikket professorene på NTNU vedtok å etablere Sintef. For det betyr at vi helt fra starten hadde et tett samarbeid med universitet, parallelt med at vi jobbet mot industri. Og det er en utrolig fordel, og det har også veksten av Sintef vist at det å jobbe på den måten har en stor styrke i. Så det vi sier at vår kjernekompetanse, det det at vi både kan jobbe tett mot et universitet, og jobbe tett og veldig tett mot industri. Tekna gjorde en undersøkelse som sa at tilgang på kompetanse i Norge er den viktigste faktoren for internasjonal konkurransedyktighet, basert på en undersøkelse blant norske industrielle aktører, og som for så vidt er relevant i forhold til dagens tema, å skape arbeidsplasser. Og så har vi definert kompetanse som å være kunnskap, gange evne, gange vilje. Og poenget med at det er et gangetegn her betyr at hvis ikke det er vilje til stede, så skjer det ingenting. Det skjer heller ingenting hvis det ikke er evne til stede. Og så har vi jo tatt en frihet og plassere oss selv på evne, NTNU på kunnskap og industrien på vilje. Så det er jo et bilde av aktørene. Og så et bilde på Sintef at vi utfører årlig ca. 7000 oppdrag for norske og internasjonale kunder. Og så ønsker jeg bare å vise dette bildet for å si at hvis du driver forskning, så må du være en del av et internasjonalt forskningsnettverk. Og dette er et bilde på vårt forskningsnettverk innen bioteknologi. Men så må du også være nære kunder, og det her ser du også hvilke kunder det miljøet på bioteknologi betjener, som da jobber definitivt helt fra det grunnleggende molekylærbiologien og helt mot bruk av bakterier i industriell produksjon. Så Sintef strategi for nordområdene. Der har vi tatt fram følgende tematiske områder, petroleumsutvikling og produksjon, helt naturlig, det vårt største kompetanseområde, mineralutvikling og produksjon, drevet fram blant annet av glødende Sintef-forskere som svært sterkt ønsker seg mineralutvinning og industriell virksomhet rundt det her i nord. Utnyttelse av biomarine ressurser som helt sikkert vil bli debattert og presentert grundig i løpet av dagens møte. Maritime operasjoner, energiproduksjon og transport, infrastruktur og kommunikasjon, helse, sikkerhet og miljø. Og for oss er det å være her med Sintef Nord en del av det å bygge en infrastruktur som at vi kan komme tettere mot kunder og akademia i Nord, og vi oppfatter oss som komplementær til de miljøene som er her. Og så jobber vi med videre utvikling av forskningsinfrastruktur, og vi jobber med utvikling av et feltlaboratorium på Svalbard. Og det her er drevet fram av forskere med store drømmer som de ønsker å realisere. Og i Sintef får jeg lov til å drømme de store drømmene og jobbe for å få dem til å bli virkelighet. Og så er mitt viktigste budskap her i dag er jo rett og slett at vi ønsker samarbeid. Vi ønsker samarbeid med industri og myndigheter om å utvikle ressurser trygt, bærekraftig og kostnadseffektivt. Vi ønsker samarbeid med regionale aktører for å styrke kompetansebasen og gjør det mulig for lokal industri og samfunn å dra nytte av kunnskapen som utvikles. Og som jeg allerede har sagt, jeg opplever at det møte vi hadde med Universitetet i Tromsø i dag, eller Arktiske Universitetet, Norges Arktiske Universitet, som veldig positivt. Og selvsagt med NTNU og Universitetet i Oslo og andre forsknings- og utdanningsaktører for å sikre at tilgjengelig kompetanse tas i bruk. For jeg tror at hvis vi skal lykkes, så må vi samarbeide i Norge. Vi er ikke større forskningsmiljø enn det vi trenger å være. Vi trenger egentlig å være større enn det vi er. Så samarbeid er absolutt noe vi trenger
for å kunne levere til det norske samfunnet på en god måte I den tida vi lever I dag. Og så vår visjon teknologi for bærekraftig utvikling av nordområdene. Jeg tar med meg det her, mitt siste bilde. Og det bare for å vise et initiativ som vi har jobbet med nu over lang tid, nemlig et initiativ for å bygge et nytt laboratorium I Trondheim og et nytt senter for en maritim kunnskapssenter for en maritim hub, den norske maritime hubben. Og det adresserer det at vi ser havromsteknologi som en utrolig sentral teknologi for å kunne høste og forvalte de store havområdene som vi har ansvar for. Og så det her et område der Norge har et konkurransefortrinn I form av kompetanse. Så har vi den gleden av å vite at Ocean Space Center, som det her navnet på det her, vurdert å finne samfunnsøkonomisk lønnsomt av Finansdepartementet, og det I seg selv en fantastisk milepæl. Og så har jeg med meg det her hit I dag for å si at det her ikke et Trøndersenter, det ikke et Trondheimsenter, det et nasjonalt senter, og vi ønsker absolutt et samarbeid med miljøet her I Tromsø rundt det her laboratoriet og rundt bygging av den fagkompetansen som her gitt navnet Generic Know-how, men som handler om hvordan fundamentale teknologikunnskaper for å kunne forvalte havrommene. Så takk for oppmerksomheten.